og stikker av gårde med det, kommer jeg til å vente og avbryte. Så har vi gjort ett unntak for denne regelen, og det gjelder for Markus Gürgen, som er avdelingsleder for kirurgisk avdeling her i Flekkefjord. Du skal få litt flere minutter. Vær så god. Tusen takk. Først og fremst takk at jeg får litt flere minutter. Jeg skal bruke min tid ordentlig. Jeg vil takke alle som har vært frem her i kveld. Jeg takker også ledelsen at de tar utfordringen og stiller her i Flekkefjord i kveld. Det stod faktisk i avisen Akter 31.1. at jeg taler sykehusledelsen midt imot. Jeg ville kanskje formulert det annerledes. Jeg er interessert i en god og konstruktiv dialog. Jeg må likevel komme med noen kritiske anmerkninger til utviklingsplan 2030, og det er viktig at dere husker vi har også en strategiplan 2015-2017 som kommer til å ha betydning i denne prosessen. Det er ikke en enkel øvelse å se i glasskula og komme med brukbare konklusjoner om hvordan sykehusstrukturen på Agder skal se ut om 16 år. Med en såpass lang tidshorisont sier det seg selv at konklusjonene må bli overskriftsmessige og beheftet med betydelig usikkerhet. Om øvrig infrastruktur som veibygging utvikler seg som ønsket, kan det hende at det kanskje det beste for Sørlandet har et sykehus. Jeg har ikke evnen, som kanskje noen i sykehusledelsen har, til å spå hva som er riktig i denne saken. Når det gjelder rekruttering av fagfolk, har sykehuset i Flekkefjord siden 1998 vært innovativ og kreativ. Ansettelse av mange tyske leger må anses som en ubetinget suksess. Sykehusledelsen har nå, og jeg poengterer nå, gjort skade på Flekkefjord sykehus, da de 21. la frem den foreløpige konklusjonen for utviklingsplanen. I det øyeblikket de kunngjorde at et sykehus vil være det beste for Agder, har de tatt grunnmuren for sykehus i Flekkefjord, nemlig rekrutteringsevne. Kirurgisk avdeling står for eksempel foran utfordringer mot å erstatte 2 overleger i løpet neste 2 til 4 år. Hvordan skal de få ansatt folk når det er avtalt at sykehuset legges ned om noen år? Kommer det en lege til Flekkefjord og jobber her når han eller hun vet at han må finne seg en ny jobb etter noen år? I praksis betyr det, når vi ikke har fagfolk, da går det virkelig utover kvaliteten. Da får sykehusledelsen all grunn til å legge ned sykehuset lenge før 2030. Planen en langsiktig utviklingsplan med en heller kortsiktig strategiplan kan bety kroken på døra allerede om noen få år. Administrerende direktør Jan Roger Olsen og min klinikksjef Geir Røhler uttalte seg gang på gang om at SSHF, Sørlandet sykehus, trenger Flekkefjord sykehuset frem til man har et sykehus i 2030. Allikevel går man, uten å ha tatt det opp med kirurgene det gjelder, inn for å avvikle kirurgisk vakt i helgene. Henger det på greip? Legeforeningen har uttalt seg at lokalsykehus med tilpassede akuttfunksjoner oppfattes som en dårlig faglig løsning. I Kristiansand klarer allerede nå flere avdelinger ikke ta imot pasientstrømmen. Her i Flekkefjord er det mer enn nok å gjøre. Men vi klarer allikevel å avlaste Kristiansand ved regelmessig å overta ortopediske operasjoner i ortopedi. Vi har også fått overført mange pasienter i generell kirurgi som ikke har sjansen på å få en realistisk ventetid for behandling av ganske alminnelige kirurgiske problemstillinger. Jeg ser for meg at vi ruster opp dette sykehuset nå personalmessig, slik at vi frem til 2030 kan opprettholde gode vaktordninger, robuste fagmiljøer og toppkvalitet. Sørlandet trenger Flekkefjord sykehus, og jeg kunne sagt Flekkefjord sykehus trenger Sørlandet også, for det er jo sånn vi må se på behovene fremover. Så det er klart at den type innspill setter vi jo pris på, de kommer til å ta videre og se grundig på. Men jeg har som sagt akkurat fått den, så jeg har vel litt Et regionalt helsesenter er ikke noe annet, tror jeg, enn en utvidet legevakt. Vanlig legevakt. Det er ganske avanserte enheter som skal ha både røntgenundersøkelser, MR, CT, vi skal ha skadepoliklinikk der, vi skal ha poliklinikk med oppfølging, kontroller av pasienter, de som har kronisk sykdom, de skal kunne komme dit. Vi ser også for oss å ha akuttmottak for medisinske pasienter.
med en observasjonspost, men ikke kirurgi og ikke fødeenhet på disse enhetene. Føde skal man gjøre et sted Bagder, og det blir også det beste fødetilbudet man kan få. Men svangerskapskontroll, det kan man godt ha på disse enhetene. Men jeg tolker det riktig hvis du sier at den største forskjellen, sånn som du ser det, det vil være kirurgi og føde. Største forskjellen er at i disse enhetene skal det ikke fødes, og det skal ikke være kirurgi. Takk skal du ha. Neste mann på lista, det er Torstein Janvin, som er tillitsvalgt for prehospitale tjenester ved sykehuset i Flekkefjord. Og Lista har, som dere sier, alltid vært fremholdt som en region som er kommet langt i arbeidet med samhandlingsreformen. Og her har da sykehuset Vaskeknuten vært svært viktig. Planen som presenteres, altså konkluderer med et sykehus i Agder. Det ligger da i kortene at det blir plassert på andre siden av Kristiansand. Og for oss i vestre del av Agder så er det helt uforståelig hvordan det kan være til pasientens beste å måtte transporteres langs Sørlandets veier i opp til 3,5 timer for å komme til akuttmottak eller til fødeavdeling. Jeg tror hensynet til kranglinga mellom Arendal og Kristiansand har vært den aller største. Vi har innrettet oss til det som egentlig skal være det beste for pasienten. Og det viser seg at vi har fått til veldig mye i Flekkefjord på sykehuset, og det kan vi takke egentlig de legene som er kommet fra Tyskland. Så kan jeg altså heller transporteres til et større og mer spesialisert sykehus hvis det trengs. Om det sykehuset ligger i Agder eller om det ligger i Oslo, det er egentlig et fett for meg. Det er helt tatt. Og konklusjonen er altså et sykehus. Om vi ikke skal ta hensyn til transport og avstander, så har vi nok av plass i Flekkefjord eller Lista til å bygge det sykehuset. Jeg regner nok med at det er for langt for Kristiansand å kjøre. Jeg har et spørsmål. Kan noen forklare meg hvorfor det blir så mye bedre for pasientene på Lista og Daland-området om vi bare får ett sykehus som ligger i Kristiansand? Ja, jeg kan jo prøve. Jeg skulle prøve. Ikke noe sykehustilbud eksisterer alene. Det sykehustilbudet befolkningen i Flekkefjord trenger, sa ordføreren. Ja, sier jeg, det er en sannhet med modifikasjoner. Man behandler ikke for eksempel akutte hjerteinfarkt som trenger blokking. Da drar man til Arendal, kreftsykdommene behandles i Kristiansand og Oslo. De store traumene går til Kristiansand eller til Oslo. Jeg kan legge opp flere ting. Jo, det er faktisk sånn. Akutt karkirurgi går til Kristiansand. Hele poenget med utviklingen av spesialisthelsetjenesten er å sørge for at vi også i Norge får en struktur som gjør at vi kan ta denne spesialiseringen ytterligere videre. Så det er vel svaret på spørsmålet, tror jeg. Det er nødvendig å gjøre endringer i sykehusstrukturen i Norge for å kunne møte fremtidens utfordringer. Det er mitt forsøk på svar. Takk. Men det samme faglige og kvalitative utgangspunktet gikk kommunalsjef Egeland i Flekkefjord 31. januar i Agder og ba om at sykehuset fredes frem til 2030, og at sykehuset i mellomtiden viser at det kan få det beste pasientforløpet i landet. Dersom sykehusdirektøren skal opprettholde nødvendig kompetanse og kapasitet i Flekkefjord, er dette eneste farbare vei. Vår ekspertgruppe er altså entydig i sine anbefalinger. Flekkefjord sykehus fredes og styrkes i perioden frem til ny infrastruktur, kommunikasjon og bygg er på plass. Og våre anbefalinger blir ikke sendt på høring, mine herrer. Det er et krav. Og lagte det de trengte å måtte ha. Bare det. Og når jeg tenker på hvor mange ganger jeg glemte det sykehuset selv, både fødeavdelingen og nå er gamle, så er jeg litt operert noen ganger, men det er bare helt fantastisk. Det er som folk rundt i gatene rundt i bygda kan man si til å gå overflekke fra sykehus. Og da har vi hørt så mye av det som kan dette om kvaliteten. Og kvaliteten, jeg tror ikke kan være finere.
Og så en ting til. Er det bare menn som har hørt at de skal bygge et sverd til ledelse? Er det sant det? Jeg tror at nærhetsprinsippet og følelsen av trygghet er veldig viktig for pasienten i en akutt situasjon. Og når det er sagt, så er det ingen motsetning mellom det å ha små sykehus og muligheten for god kvalitet og god fagmiljø. Det er Flekkefjord et ypperlig bevis på. Lykke til med arbeidet. Jeg håper at dere konkluderer med at Flekkefjord sykehus med akuttfunksjon, traummottak og fødeavdeling og eventuelt andre spesialiteter får bestå i fremtiden. Takk skal du ha. Sæter, ut fra ditt ståsted, hun trekker fram dette aspektet sentralisering. Ingen tilstander stjeler så mange år i forhold til å være syk som psykiske lidelser. Mange av dere kjenner naboer, har det i familien, eller har tenkt på det selv i forhold til selvmord og alvorlig psykisk lidelse. Den planen, Utviklingsplan 2030, sier også noe om den gruppen. Det er vanskelig å nå gjennom lydmuren for disse pasientene. De har ikke så mange som står på barrikadene for seg. Men denne planen sier noe om det. Vi ønsker, og dette er nesten en gavepakke til Lister, det som ligger i planverket for Utviklingsplan 2030. Vi ønsker å komme mer ut, komme ut av EGS-området, eller psykiatrisk avdelingsområde. Jeg leder for en klinikk som heter Klinikk for psykisk helse. Den er mye mer enn psykiatrisk sykehusavdeling. Den er barne- og ungdomspsykiatri. Den er rusbehandling. Alt det der er dere i stort behov av å få mer tjeneste. Dere har en kjempegod tjeneste i dag, både for DPS-lister, for barne- og ungdomspsykiatrisk avdeling som har en poliklinikk her. For det som er en prosess, det er å ha en holdning i ryggmagen som gjør at du er i stand til aktiv lytting, hvis du vet hva aktiv lytting er. For aktiv lytting, det betyr at du lytter såpass mye at du kan endre mening. Når du går ut med ditt standpunkt lenge før prosessen er ferdig, så aner du ikke hva grunnkurs i prosessen er. Vi vet at det er ikke alt rundt en fødsel som er som planlegger. En fødsel er dessuten noe som angår samtlige, lenge før de blir syke. Og det er en utfordring bare det å selektere de som skal selekteres større enn noen gang. For at vi vet at noe som skjer fødselen før vi har tenkt, uten at vi har forventet det, og da er transporten en utfordring. Hvordan har du tenkt å løse dette?